Hej, Andreas. Jeg er 20 år, studerer biomedisin ved Universitetet i Tromsø. Nå når jeg klatrer, så kjenner jeg melkesyre og begynner å hope seg opp i kroppen. Og jeg er interessert i å finne ut hvorfor den reaksjonen skjer i kroppen, og hvorfor trening generelt er viktig for oss mennesker. Som biomedisinstudent så har jeg muligheten til å bruke en rekke analysemetoder til å finne ut kroppens mysterier. Kanskje kan jeg finne ut hvordan kroppen reagerer når jeg blir sliten. Helt siden jeg har vært liten har jeg hatt lyst til å bli forsker. Kan jeg være med å løse kreftgåten? Eller finne ut hvorfor noen blir syke av et virus? Ved å studere her i Tromsø kan jeg få muligheten til å finne ut disse tingene. Ja, nå sitter vi ved et avansert mikroskop som vi blant annet bruker til å studere celler og vev. Og her så ser vi et bilde fra et nyresnitt. Den grønne fargen som vi ser på bildet her er grønnfluoresens, som da representerer enzymaktivitet av en bestemt type enzym. Dette er enzymer som kreftceller kan bruke for å spre seg rundt i kroppen. Målet er å finne og utvikle medisin som hindrer kreftcellene i å gjøre det her. Her er et arbeidende musehjerte. I det hjertet så kan jeg måle forbrenning. Jeg kan måle oksygenforbruket. Jeg kan måle funksjon i hjertet. Musehjertet, når vi tar det ut av kroppen og setter det inn i dette systemet, har ca. 400 hjerteslag i minuttet. Dette musehjertet er diabetisk. Diabetes er et økende problem i den vestlige verden. Diabetiske hjerter har endret forbrenning. De bruker mer oksygen. Og de har dårligere funksjon. For mennesker som har diabetes eller sliter med hjertekarsykdommer, så er det viktig å gjøre grunnforskning på hjertet. Det som jeg synes er spennende med bakterier, er at vi lever med bakteriene på kroppen vår hele livet. Da bor vi sammen med bakteriene. Men en dag så kan bakteriene vende seg mot deg, og så kan de bakteriene som du lever med hver dag skape en infeksjon i din kropp. Jeg ser på en prosess der bakteriene bygger hus og bor sammen. De bor i en biofilm. Når de bor i denne biofilmen, så er de mye vanskeligere å bli kvitt. Så jeg jobber med å fiske opp ting fra havet som kan hjelpe oss å bli kvitt en biofilminfeksjon i kroppen. Vi er nå da på labben på Arctic Science her i Tromsø. Arctic Science er da et firma som produserer enzymer som benyttes innenfor forskning og diagnostikk. De her enzymene er da utelukkende hentet fra det marine miljøet. De kommer fra marine organismer som vi finner i havet utenfor Nord-Norge. Det kan være marine bakterier, fra torsk, fra reke eller fra andre organismer. Vi jobber med marine enzymer som er såkalt varmelabile. Det betyr at de ikke tåler høy varme, så de blir da lagret i frysere. Sånt rør som dette kan fort koste 400-500 000 kroner. Vil du forske på sykdommer, menneskekroppen og nye legemidler? Det er biomedisin studiet for deg.